Afterskate. Jeg hører et eller annet sånt pisse her en plass. Oppen her. Jep. Woho, jeg fant en nøkkel. Yay, me! Sånn. Er det mer her? Nei, ok. Au! Det var ni helst sikkert som jeg kommer over her. Sånn. Åh! Oh, faen! Det skal ikke meg. Det blir litt grann da. Bort her da. Right. No turning back. Åh, helse. Ikke si... Ja, men det gjør ingenting. Åh! Awesome! Woohoo! Wow! I faen her! Oh shit! Tok jeg... Ja, nei, jeg tok fra det der. Woo! Oh shit! Stick over, jævla heks! Jeg vil gjerne ha skiftet kameramikken min her, hei! Booyah! Stick av! Sånn. Åh, oh, shit. Faen og! Han skiftet tilbake til et jævla... Hadde han skiftet tilbake til et jævla våpen jeg ikke vil bruke. Ja. Åh, gjennom faen med dere! Nei, nei, nei! Det er jævlig gøy når kameraet jobber mot meg. Jeg stresser litt. Jeg vet hvorfor. Jeg har på skiftet vanskelighetsgraden. Jo da. Døven. Han har ikke vann. Legger den. Åh, gi den faen da. Aha.
Åh, trangt det er, men jeg har klart meg ganske greit. Kan jeg komme over der? Jeg må prøve. Sånn. Skal vi se. Hvis jeg ikke klarer det, så må jeg mest sannsynlig slåss igjen. Åh, vent litt. Jeg tror jeg får litt for langt. Tror jeg inn her? Jeg hører noe, ja. Jeg hører noe av det, da. Er du det? 105, seriøst? Med... Det er ikke verdt det. Jeg gilder ikke. Jeg gir for historien sin del, jeg. Ikke secret missions. Det er for noe annet å ta seg av. Der var du! Du var på toppen, ja! Der! Wow, jeg har faktisk klart 30 av 40. Jeg har faktisk hoppet over mindre enn jeg trodde jeg skulle gjøre. Hæ? Sånn. Uh-oh. Ah. Sånn. Opp igjen. Come on, Virgil. Man. Come on, Dante. Virgil, ja. Just be careful you don't trigger the tempering mechanism. Ah. Det er akkurat det han gjør. Bingo. Bingo. Ja. Not bingo. Ah, that's bullshit. Virgil, you must not let yourself get dragged into limbo, or you will lose your ability to hack the servers. If you are detected, it's all over. I can make it. Fortsett! Jeg så først der hva det var jeg skulle gjøre da. Ok. Nei! Åh! Åh, fy faen, jeg hater deg så jævlig! Det har vært nedverkende måte å gå ut på foran. Hagleskudd i trynet. Sånn. Faen, jeg hater det. Jeg henter disse først. Sånn. Gi meg resten av vannet mitt. Se der, ja. Det er en oppgradering igjen. Ta opp arbeid, eller nei? Sånn. Ok, opp her. Over her. Wow! Her, du vil rendezvous med Virgil. Det ser ut som du underestimerte Kat. Jeg ikke.
You really care about her. About all of this. You once said you didn't give a shit. Take the elevator up to floor 154. Here, Dante, take this. I took it off a security guard. Might look like a taser in the real world, but it's a powerful demon weapon in Limbo. Nice. Thanks. Virgil, you'll make your way towards Mundus' Kablooey! Dante, there's no way through from Limbo, so you will have to go via the West Wing. Find the West Wing Sky Bridge. Så hvordan detonerer de da? Må være festet på fiender. Mest sannsynlig skal han toppe tilbake til Hagløya. Sikkert bra på skjold. Snu deg. Skjøkka blue darts. Åh, jeg får detonere, ok. Ja, kom igjen. Bare dø for meg. Vær så snill. Sånn, ja. Nice. Vi tar de jævla skitungene der. Bye bye! Oh, whoo! Booyah! Ah, faen, jeg skulle liksom dø der. Oh, nei. Jeg ser hva som er der borte. Tror du det? Nei, det var ikke det. Jeg trodde det var... Jeg trodde det var noen hjul. Var det, men det var ikke noe med en stakkars sjel. Det var jo mer snacksen, så jo. Ta disse. Ta han. Så du var inn hit? Ja. Sånn. Oh shit. Har ikke lyst til å ha meg videre, nei. Sånn. Det er noe mer her. Den dør der, men med... Innen heisen her. Sånn. Her er musikk. Går jeg til 666 nå, kanskje? Vel, den var der. Ah, much better. At this point, you should see the main core, Dante. You have to break in somehow. Sånn. Nei da, bare hold kjeft, du. Hold tilbake hit der. Oi, helvete. Du, kom hit litt med deg. Sånn. Nei, du, stikker ikke av fra meg. Sånn. Åh, balle! Åh! Nice! Jeg kan ha flere på han.
Jeg tror han er ganske så forbannet på meg nå. Au. Faen, det var grabbet meg. Han blir dette bare av den skyter på den der, ok. Sånn, jeg synes det er like gitt om å gjøre sånn. Det er så mye enklere, da. Nei! Drake er back. Det er deg igjen! Kukent! Kom hit et med deg, sånn. Jeg føler at det var et bra valg. Sånn. Knock, knock. Det var det oppdraget. NS i det minste. Det er jeg fornøyd med. Brukte tre ting. Items da. Completion B. Ja, ja. Jeg er fornøyd. Det er så godt.